Yes, da skal vi starte med noen som heter Kompade, som sikkert noen av dere har hørt før. Det er Elisen som sikkert er. Anette. Der har vi da en sang som heter Apeegg av Plumbo. Thank you.
Det var sangen om apeegg. Det er jo Nardo her som skal synge en klassiker som har blitt fremført her før i dag, nemlig Zombie of the Cranberries. Og vi er i gang. Another man.
applaus. Bravo! Thank you.